startet her I februar 2019, så det omtrent 9 måneder siden. Her det som kalles for assisterende salgsleder på stue og media. Og her min arbeidsoppgave å først og fremst håndtere og hjelpe kunder, men også få inn nyheter og forberedelser I forhold til varer og sånne ting. Kine Moxnes 35 år og bor I Trondheim. Der hun ved siden av å hjelpe trøndere med å innrede hus og hjem, bruker det hun måtte ha fritid og bor på en av byens 2 redningsskøyter. Vi tar Uni da. Da Kine for et drøyt år siden bestemte seg for å gjøre noe samfunnsnyttig, var det frivillige sjøredningskorpset I Trondheim et naturlig valg. Fordi at har alltid bodd nære sjøen, vært mye på båt og synes det fantastisk å kunne få bruke sjøen. Så det å kunne hjelpe det med å gjøre sjøen et tryggere sted for alle, det noe jeg synes veldig viktig. Siden I fjor høst har Kine rukket å lære seg nok til å kunne kalle seg matros, med faste arbeidsoppgaver som en viktig person I et mannskap på 3. Når jeg kommer ombord, så slår jeg på strøm, tar av landstrøm, henger opp flagget og viser at vi til stede. Peiler olje, sjekker girene og at alt skjer rent og pent ut I motorrommet. Og så starter jeg opp en og en motor for å høre etter ulyder og sånne ting, bare sjekke at alt I orden. Når begge motorene på, og motorlukka blir lukka, så går vi inn og begynner å forberede oss til å dra ut. Å være frivillig på en redningsskøyte krever, som man forstår, en god del tid og trening. Men det det verdt, skal vi tro, Kine. Men jeg synes jo det utrolig spennende, så for meg så klart det mye tid man må bruke, men det man får igjen jo vel verdt det. Absolutt. Det selvfølgelig kjempe godt å vite at du kan hjelpe noen I en situasjon der de trenger hjelp, rett og slett. Det kan være alt fra små ting til verre ting. Det også bare å vite at man mer beredt til å hjelpe det. Og ting jeg har lært her kan jeg også ta med meg I det vanlige livet. På hvilken måte mener du da? Man har jo lært seg førstehjelp og sånne ting, og det vet man aldri når man har bruk for. Så det jo alltid kjekt å ha. Kjekt å ha og kjekt å gjøre, mener Kine, som mer enn gjerne oppfordrer andre til å gjøre det samme. Prøv det. Absolutt. Her det bare å komme I gang. Man får lære seg alt når man kommer hit. Og har man lyst, så det bare å prøve. Man vet ut hva man har prøvd.